til du er på gild. And the winner is Miriam Hanna. Det er fantastisk at du her, så vi kan samle sånn I den hellige ånd. Jeg blir ikke glad. Det VM snart og sånn, ikke? Ja. 7 VM-gull er hun. Du har fått alle kortene. Du må spille det riktig, sant? Han har noe helt eget planlagt for deg. Jeg tenker at jeg blir straffet for at jeg ikke lever bra nok. Fyll hjertet ditt med Jesus. Jeg lurer på om djevelens verk I gang med å få deg ut av fokuset fra Jesus. Du må jo få drivet ut han igjen. Jeg har så veldig lyst til at du skal være med meg på gudstjeneste I kirken min. Det holder ikke bare tro, Miriam. Sant? Du må leve da. Veldig velkommen, altså. Du må bare passe på å være like vakker på innsiden som du på utsiden. Sant? Og vi vet hvordan det vil gå med dem som ikke følger Jesus. Tror du på Gud? I need to remember how it was to feel alone.